Ja, hola amigos. Vi er nå på Playa de Medellin, stranden i Medellin, på Chiringuito Enoa, Noas Ark, for å spise årets... Jeg vet ikke om det blir siste kylling. Kanskje det bare blir årets nest siste kylling. Vi får se. På søndag kveld, da begynner de demonteringen her, så... Men det er så godt med kylling at jeg har lyst til å dra ut en dag til. De har også det beste lettølet på markedet, Fruz Campo Sin. Noahs Ark er ikke bygget for regnvær, så dere ser så er det ikke noe tett tag. Det er bare bambus som slipper gjennom en del sol. Og når det regner, så pøsregner det gjennom dette taget. Det gjorde det dessverre i forrige uke, da hadde det en veldig dårlig omsetning. Men i dag er det bare nydelig. Og se på denne nydelige kyllingen. Og så står det en halvannen liter smugge med iskaldt Fruz Campo Sin. Det skal bli nydelig. Ja, dere ser, det er allerede lite folk her. De har nå hatt litt omsetning i dag, og de har nå sikkert servert en 50 kyllinger. Men i forhold til midt i sesongen, så er det jo relativt lite. Sesongen her er kort, de åpner jo da 1. mai. Nå demonterer de, først og fremst på grunn av faren for flom og ødeleggelser. Midt i bildet nå, der så det er siv, der var det et veldig fint badeanlegg. Så ble jeg ødelagt for en 4-5 år siden. Her er slottet i Medellin. Og med det så tror jeg at vi sier at det var lang nok videoblogg for i dag. De trenger ikke alltid være så lange. Dere får ha en riktig, riktig fortsatt god torsdag. Imagine there's no heaven, nothing to kill or die.